Da har jeg kommet til det punktet at det begynner med servokontakter. MR30, er det noe som heter. Det er disse her. Grunnen til at det går over, det er litt grunnen til dette, at jeg limer det fast i flyet. Så det er lettere å ta tå på. Slipper å tenke på sånne servoklyper som låser servokontaktene. Disse her er skikkelig tighte. Når jeg lødder, så har jeg ganske høy temperatur. Det er på grunn til at jeg toucher. Da slipper jeg å holde løddebolten så lenge på, for da varmer det opp hele kontakten. Og erfaringsmessig, når jeg driver med for dårlig løddebolt, så har hele dritten smeltet. God, ren tupp er viktig. Og så har jeg sett hoa og handa ihop. Det hjelper til at hvis du skulle bruke for mye varme, så forskyver ikke den kontakten inni seg. Så da er de bedre line. Disse små dævla her, de blir varme og kan liksom flytte seg litt og være vanskelig å få ihop igjen etterpå. Skal jeg brålede denne der? Skal jeg prøve å lage en kjapp video. Bra løddetyn er dritviktig. Husker ikke liksom prosent eller hva som er, men jo mer sølv du får i løddetynene, jo bedre er det. Jeg mener det er sølv. Nå er merkingen på denne borte, så... Men da... For å ikke påføre for mye varme, fort og greit, når jeg er ferdig. Hadde jeg hatt dårlig løddebolt og brukt 5 ganger så lang tid for å få lødde den, varme opp den og lødde den, så hadde hele kontakten vært i mye varmere. Så det er mulig 400 grader er veldig mye, men jeg så at jeg var veldig kjapp. Så det er mitt lille tips. Og får vi se, nå er det snart så jeg skal begynne med motor. Jeg får vel fikse vingene med servoer og ledninger og det. Og så får vi se litt hvordan jeg gjør det med... Her var det veldig lettvint med kontakten å sette fast. Dette er hylser som en Johnny. Her er printet til meg. Takk, Johnny. Det ble en bråtur til Arvika, så jeg klarer ikke å vente i dag. Så da er jeg faktisk helt ferdig bak. Jeg har trekt servoledninger. Sideroret, høgdroret blir ferdig nå. Vinga neste.